President, la meg først svare raskt på noen spørsmål fra Arbeiderpartiets parlamentariske leder. Ja, Høyre ønsker å gjeninnføre en friskolelov som gjør at barn og foreldre får sin menneskerettighet oppfylt med å kunne velge den skolen de ønsker å gå på. Ja, vi kommer til å ønske å innføre karakterer fra 5. klasse, men i hvor mange fag og hvor mye, det har vi ikke tatt stilling til ennå. Men jeg tror jo, som nettopp har et barn som har gått fra barneskolen til ungdomsskolen, at det kunne være fint å begynne med 1 eller 2 karakterer før du fikk krasje med alt. Og frykten for dette kan man jo bare gå over til Sverige og se. Der fungerer det helt utmerket, uten de store og vanskelige tingene. Vi kan svare på mange spørsmål, men det er mange spørsmål som stilles så retorisk i denne salen, at det egentlig aldri er blitt spurt for å få et svar på, men for å få bekreftet en haug med myter som man skaper seg om andre representanter og andre partier. Og da har jeg lyst til å si at i dag var det befriende å høre Martin Kolberg. Han hadde i hvert fall skjønt en ting som svært få andre av de i Arbeiderpartiet som hadde tatt ordet her og snakket om privatisering og kommersialisering og markedsorientering hadde skjønt, nemlig at Høyres politikk går ut på at helsesektoren skal finansieres av det offentlige. Eldreomsorgen skal finansieres av det offentlige. Skoleverket skal finansieres av det offentlige. Ja, det er faktisk sånn at vi ønsker å innføre mer valgfrihet innenfor et offentlig finansiert system. Det er jo dagens regjeringspolitikk som bidrar til mer privatisering i den tradisjonelle formen, når vi har 132% økning i private helseforsikringer fra 2005 til i dag. I dag er det sånn at folk kommer med pengene sine på private sykehus for å kjøpe seg ut av køen, fordi man ikke får bruke kapasiteten på de samme sykehusene. Derfor er det sånn at konsekvensen av Arbeiderpartiets politikk, ja, det er et større klasseskille innenfor helsevesenet. Det er et større klasseskille innenfor mange av de velferdsområdene som man ofte her later som andre vil skape det. Jeg tror ikke det er fordi man vil det, men det er fordi at rødgrønn politikk fører til det, når man ikke er villig til å gi valgfriheten andre veien. Men jeg må si at nå skal jeg sitere Martin Kolberg, han har skjønt det. Det er fint. Det er altså sånn at Høyre ønsker et offentlig finansiert velferdssystem. Derfor er vi også så opptatt av at vi skal skape dynamikken bak det, sånn at vi også kan finansiere det. Da skal jeg kort løpe gjennom stemmeforklaringene våre. Vi kommer til å støtte forslag nummer 8 fra KrF. Vi kommer til å støtte forslag nummer 2, 4, 6 og 7 fra FrP. Men jeg har lyst til å si at jeg synes egentlig at alle disse forslagene hadde fortjent en bedre saksbehandling i Stortinget. Men når vi er for det, og til og med noen av de opprinnelige Høyre-forslag, så stemmer vi også for det. Og så til slutt har jeg lyst til å bare si, selv om vi ikke stemmer for det forslaget som er om flyktninger og Hellas, så har jeg lyst til å be regjeringen om å tenke gjennom den debatten vi hadde før sommeren, hvor det var et helt klart signal fra oss at vi ønsket å støtte Hellas i deres arbeid for å gjøre noe med flyktningsituasjonen deres.